Ja. Sånn. Nå har han kommet ned med seilet. Ja. Og så skal det vekk. Ja. Så hvor mange er dere da når du skal ha bort det? Kun én. Kun én. Da okay. Tar jeg vekk de som er fra siden først, og får ja. De opp der. Ja. Så må du velge litt fremover. Så må jeg dra opp dette her. Ja, ikke sant? Dette her, for det er masse motstand i det der. Gitt. Og hvis du er helt da? Oppleves det på samme måte når du har han? Sånn, ja. Ja. Det er jo liksom, jeg føler at jeg haler og drar i han ja. Og gjør ting. Så har jeg det ute. Ja. Og så sier du at nå skal du ned med deres eget seil. Ja. Og så må du rope kanskje noen ganger på hjelp fra noen, fordi at det er ikke så lett å gjøre dette alene. Når du skal det bak og vedkommende ikke samarbeider. Nei. Vil han nå yte motstand, eller er han med på bøyningen fremover? Han er mye tyngre, så han veier 54 kilo. Ja. Og så er han helt... Ja, han er helt hetsekk, unnskyld. Ja. Jo, nei, men han... Ja. Så nå skal du ned der, ja. Han har mye mer genser og klær på enn meg, og så er han enda trangere. Ja. Ja, han kan ikke sitte godt i den stolen, og jeg prøvde den litt da. Sånn, her ser vi all den dyttingen som foregår. Du kjenner det selv også, altså. Ja. Det er jo sånn det blir. Ja. Skal jeg være litt grei med deg, eller? Nei, du skal ikke være grei med deg. Nei, du skal bare sitte helt passivt, du nå. Da dekker jeg, så må du opp igjen. Ja. Sånn. Da har vedkommende gjerne skridt litt fram også. Ja. Og så gjør du ikke sånn, for du skal gjøre det igjen i hvert fall. Da har jeg som helst at jeg ber om hjelp. Gjete, kan du komme? Ja, da gjør vi det, sånn at vi får... 1, 2... Da får vi stilen igjen. Det betyr et hold. Og da er det fortsatt du alene som ja. Stort sett gjør det? Ja. Kunne den vært lagt inn på forhånd? Først? Nei, det har jeg aldri lært. Selv om kan den det. Åh, det er håret ditt, vet du. Kan spilen være lagt inn først? Er det noe som ja. Hindrer det? Ja, det kan han gjøre. Mm. Kan han det? Mm. Hvis han skal opp i stolen fra... Nei, må jo ha spilene når det skal opp i... Jo, men nå tenker jeg... Så det vi først gjør... Nå har vi to buker som vi har lagt sammen. Og de er altså 1,50 lange, disse her da. Så tar vi hånden her, så vi får en sånn del å skyve med. Og så går vi helt på siden av kroppen, og så trykker vi seilet ned. Eller denne duken. For vi skal trykke seilet mellom disse to. Så kom den jobben hvor vi da tar bort den ene duken og kler den pent rundt de som synes det er morsomt å ha og sånn. Som røde heter. Og så tar vi dette seilet mellom de to røde forflytningsdukene. Og nå er det samme. Nå trykker vi da den helt ned dit vi... Og du sitter bare helt stille, fordi at brukerne sitter jo helt stille og bare venter. Og det spiller ingen rolle om de nå bøyer seg fremover eller ikke, for de kan bare hvile. Så i stedet for nå å slite med denne her under, så henter jeg en stol. Og ettersom det nå er glatt rundt hele, så kan jeg ta tak i den som jeg skal trekke i. Og så justerer jeg opp den. Trekker den sånn frem og tilbake som en sånn rytter som sitter på hest og styrer. Og det er det. Og så skal den lenger ned. Og det betyr at da må jeg lave en motsats. Så da kan jeg trykke den sånn som det. Så jeg holder på benet og trekker den. Før den kommer under. Og når vi nå skal
ta den opp. Før vi gjør det, så skal den innerste duken vekk. Så det vi da gjør, det å ta tak i duken, holde den under seg selv, og så trekker vi den opp, for den sklir ut, sånn som det, når vi da kan høre. Men vi skal ha seilet lenger ned. Og det jo ikke noe problem at vi to når vi gjør dette her, for det sekvens som tar kort tid. Ja. Så da har vi fått ned den røde duken, vi prøver det, og så tar vi seilet mellom de to dukene. Her. Og så skal vi bare passe på at vi får... når vi har stiler i, så må vi passe på at vi også følger med ned. Og så trykker vi seilet helt ned. Og hvis vi ønsker at det skal komme helt ned, så passer vi på at vi får skjøvet ned alt sammen. Ikke så langt. Akkurat dit hvor du ønsker at det skal være. Hva spilene i nå? Ja, det kjenner de også. Nå har spilene, ja, for de kjenner du når de kommer nedover. Så dere kan bestemme om dere skal ha mer uten spiler. Men så kommer den jobben som handler om dette. Og da kommer justeringen av den. Og jeg kan velge å holde i begge to. Da sklir jeg fremover. Ja, det gjør du. Men hvis jeg nå setter knærne her, så ser du at jeg trekker den under rumpa. Så nå, da må du lage den motkraften for at du skal seile. Men det det fine med, med disse forflytningsdukene, at når det glatt, så kan du dra hva som helst innunder. Så nå bestemmer dere sånn sett hvor langt den der skal komme under. Og så etter at vi nå fornøyd, hvis vi fornøyd nå, hvis du synes at du skal ta den tilbake igjen, så kan du få moroskyld nå. Jeg må da peise sånn. Nei, du bør ta peise sånn. Vi tar taket inn, tar tak i seilet, og så holder vi på henne som motkraft, og så trekker vi det så langt som vi synes er riktig. Så nå kan dere altså justere i sideleie. Hvis denne lå var skjev, så kunne jeg holdt her og trukket i den. Så nå kan dere gjøre alt, og nå er dere fri for den der løftingen inn i seilet etterpå. Ja, det jo stor forskjell. Kjempeforskjell. Så nå må dere ikke fjerne denne duken før dere 100% fornøyd med plasseringen. Og da tar vi, og sånn at jeg tar hånden min sånn som det, ikke sant, så folder jeg duken under seg selv, og så trekker vi den stille og rolig opp sånn som det. Det er ikke kult. Du bruker jo ingenting. Ingenting. Piece of cake. Yeah. I like it. Nå later som det en person. Og det betyr at nå kan vi justere personen veldig lett sideveis. Vi kan skyve personen inn. Vi kan få personen lenger nedover. Men først og fremst sideveis. Bare ved at det nå to forflytningsduker som ligger oppover hverandre. Og når personen da justert dit personen skal, så trykker vi rett og slett det glatte materialet så langt inn som mulig og vekk fra der personen sitter. Sånn. Og så gjør vi sånn som vi har gjort tidligere. Vi folder den under seg selv, og så trekker du rett og slett materialet vekk fra personen. Så det måten dere da må gjøre det når dere får en bruker oppi som ikke vi vil filme. Da vil jeg ha den der. Ja. Så tenker jeg den ned så mye jeg kan. Sånn, så ruller vi det over. Sånn, her, ja. Og så må jeg hese den opp. Og mens du tar bort den, så holder du i brukeren? Jep,
for at da skal kunne komme ned. Sånn. Ja. Her er jo vedkommende naken og godt. Ikke sant? Ja. Så det vi skal gjøre nå, det er å vise et alternativ med duk. Nå har vi fortsatt to duker. Vi får den ene der. Og så får vi den andre oppå. Og så hjelper jeg personen til å få bare litt tyngde over på denne siden. Og så trekker vi duken bare så vidt det er, innunder halve personen. Og nå låser vi hendene her fast, så mye som vi kan. Og da kommer jeg til å stå i veien, men i stedet for å stå i veien, så viser jeg nå hva jeg gjør. Jeg skulle stått der, men for å ikke ødelegge for kamera. Så det betyr at nå ruller vi personen litt sideveis, og så gir vi et lite skyv, så er personen der. Ja, du har vært det. Det var litt mye annet. Jeg skulle jo nå ha stått her, men det spiller ikke noen rolle. Nå har vi fått vist at med det glatte materialet, så seiler personen bare rett. Ja, ja, ja. Tilbake igjen, ja. Og tilbake igjen. Det er klart. Vi har fortsatt to duker igjen. Det vi har gjort er å rulle deg over, og stappe den inn under halvdelen. Så ligger den der. Og under her ville vi nå normalt ha det forflytningsbrettet som jeg kan illustrere her. Så ville vi tatt et forflytningsbrett og lagt under der. Da får vi et skråplan, men det har vi ikke akkurat her. Så fordi at personen ligger for langt unna, så må vi få et, noe under som vi kan trekke. Så hvis vi tar det her nå, så da tar du det ene benet, det nærmeste benet, som legger du oppå, for det er for å forhindre at vi får veldig mye mot. Ja, oppå den, ja. Så det er jo, da har vi forankret personen der, det betyr at det er mindre sjans for at det skal falle av. Men jeg skal fortsatt holde sånn. Holder du den, ja? Ja. Og jeg holder det i både prut og den, og du må gjerne gå litt dit, så du kan få med hva vi gjør her. Og nå kan du tenke at med et skråplan her nå da, så ville det ha blitt sånn at når vi trekker henne nå, jeg får ikke det til så uten denne, men hvis jeg får ropa litt på, sånn, så trekker vi personen nå, hvis du hjelper til der, ja, ikke sant? Så hadde vi nå trukket henne innpå her. Det går så lenge du har forflytningsbrett. Men det går ikke med den kanten som er så høy. Nei. Det passer ikke. Derfor måtte vi jukse litt. Ja. Men det illustrerer hva vi kan gjøre. Men du ser at det lakene som går dit, det er det som gjør at vi kan ha kontroll på hele kroppen. For ellers så vil jo personen trukke på overkroppen og beina, og så har du sett ut som en U. Ikke sant? Så da blir det feil. Men ellers så blir det veldig bra. Jeg tror også det kommer når du synes det er mer behagelig. Ja, mye mer behagelig. Ja. Så bra. Vi kjører.